Oh, papi, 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 papi. Papi, bebé. Papi. Ah, eso es un tierno, ¿no? Pes, ¿no? Clivar. Prøvde på et triks. Sånn. En, to, jump. Klør skikkelig i øret. Denne OB-en er skikkelig lang. Va. Jeg Ja, men det er jo så lite.
deilig. Hvorfor får jeg ikke... What? Dette har vært lenge.
Jeg har gjort så langt, og så jeg fortsatt i sist. Det her juksing. Tenk om Roblox bare liker de alle vennene her unntatt meg, derfor jeg ikke får komme. Sikkert det. Vet du, jeg skal slutte denne videoen. Det bare tuller jeg masse. Hvor masse det jo? Miniballer! Miniballene kan man bare gå på. Hvor lang det? Du seriøs? Como tu pasita, como tu pasita, Se es un long, ya como so long. Vet du hvordan jeg greide Roblox da jeg skulle begynne med Jailbreak Part 1? Og da var det sånn jailbreak, det var ikke så passe, men da jeg skulle gå ut dørene var ikke åpne og sånn. Jeg mener ikke sant, når man begynner jailbreak, så er man sånn inne i et rom der hvor man skal, der hvor man får mat og sånn. Men døra var ikke åpen der, den var sånn rød. Og så visste jeg at, ja, det var den. Jeg var på sånn feil jailbreak. Kom igjen!
Man kan. Så det er så lett, man kan jo bare gå. Her kan man gå. Oh, po, poro, poro, popo. Eksploderer. Vi ses. Jeg bare tuller. What?
Quick. Il faut se Ya yoksa okay, bye guys, thanks for you watch my video. It was so fun to play it. Yeah.